Jeg tror jeg ville brukt det. Og jeg prøv det da. Det vanderer du vet, og som du føler på her. Nei, ikke sånn. Du må ha det rundt skuldrene, vet du. Ja, jeg tror det. Og så altså må du ha alt kjafset ut. Alt kjafset med seg, sånn. Stoler. Ja, og så skal det liksom litt til siden, da. Kjønner sånn, du, så ja. Det litt mer spennende. Ja. Nei, det synes han var fin, da. Hun. Synes du jeg ser ut som en mann, eller? Nei. Jeg må ikke si han, da. Sa jeg det? Unnskyld, da. Nå er det aftenkjole, ikke sant? Hvis du tar den også opp til kneet, så er det med sånn, ja, så er det sånn. Cocktailkjole. Ja. Kan du ta den? Nei, denne får jeg ikke på. Jeg får den ikke på, nei. Nei. Åja, den der får du ikke på. Ja, den er morsom, men den får den ikke på. Men jeg vil gjerne at den... Jeg tror bare skal jeg kjemme håret litt, for dette må se godt. Det er ganske dollete, synes jeg, pappa. At det er veldig... Dollete? Ja. Jeg liker å dolle med. Jeg liker å gjøre det med også. Du speiler liksom akkurat. Ser du deg i speilet? Åja, det kan du tro. Altså, når han har vært mye Pirelli, så trives han som Espen. Når han har vært mye Espen, så trives han som Pirelli. Så det kan gå begge veier. Men sånn rent kvantitativt, så er det vel kanskje mer kvinner nå. Altså, det er så mye mer om og menn, ikke sant? Det skal være smink, og det skal være kles, og det blir liksom mye dill på et vis. Altså, det er ikke noe sånne dameting. Man kan bli lei av sånne dameting. Med strømpebukser og skjørt og belter og smykker og hår og sminke og alt dette. Noen ganger så er det allerede å bare ikke tenke noe på hvordan det ser ut.